Men dere jo begge erfarne skuespillere og har holdt på noen år. Den største tabben dere har gjort foran kamera? Største tabben da, det må jeg tenke. Ta den først du, hvis du vil... Jon har så mye mer tabber enn meg, så jeg har bæsjet på meg en gang. Ja, ja vel. Hvilken sammenheng var det? Teater. Teater. Da var jeg der, det jo helt fantastisk. Da var jeg til stede. Når og hvilken anledning var det? Det var, jeg hadde drukket bare Bremmels juice til frokost, og så skulle jeg ha en sånn sunn start på dagen, og så, ja, så skulle jeg bare prompe litt, og så bæsjet jeg på meg. Hvor lenge det siden? Hvorfor sier jeg det egentlig nå? Ja, det er veldig mye å se for seg. Jeg husker veldig. Veldig godt. Du sa det høyt, og han forsvant. Ble uten Jon i tre kvarter på prøver. Da var han tilbake. Nydusja og ny klær. Ja. Jeg kan ikke matche skjer. Den, ja. Altså, nei, det er... Vi gjør alltid dumme ting foran kamera på scenen mens vi holder på, altså... Det. Jeg ga Geir Børresen en gang en halv tabasco-flaske oppi en sånn suppe han skulle spise på scenen. Vi hadde et stykke på der, det er kanskje, det husker jeg, for da han kom ut sånn dør, og så skulle han spise mye av den suppa. Nå han klar! Og han spiste, og jeg bare husker at i det første bit så bare skjorta hans bare vluff, ble klissvåt over hele, og han måtte ut av scenen og sto bak og fikk ikke puste, så det var kanskje ja, et av de Vi har jo spilt på scenen sammen, vi spilte Beatles på Slå Nye, da holdt de på å gjøre ting bak scenen mens jeg var på, da satt på scenen. Og fikk så veldig latterkramp og måtte gå ut, sånn er utrolig pinlig. Ja, så vi kastet opp en gang på scenen og sånn. Ja, vi har spydt og vi har... Nei, det har skjedd mye på scenen. Fikk du dårlig samvittighet overfor Geir Børresen etterpå, eller? Ja, veldig. Jeg hadde satt et glass melk der. Så jeg bedt en tekniker i den velkeglassen med en gang, men han sleit så fælt, og han sa han tåler sterk mat, og han var helt han var rød i trynet og svetten i to timer. Har du tillit deg ettertid? Veldig, ja. Han er en bra mann. Geir Børresen er verdens beste mann. Og da, Jon, hvor lenge siden er det ditt UL skjedde på teaterskjøn? Det er såpass lenge siden at jeg kan snakke åpne om det nå. Ja, hvilken teaterskjøn var det? Nei, det sier jeg ikke. Det var forrige uke på hovedscenen på Nasjonal.